Det er at vi begynte å spille inn på Toten. Den, det festgreiene der vi har der, vi kjøpte jo 500 øl nå, fylte jo bilen 500 øl. Nå holdt ikke det engang. Og så kjøpte vi 8 flasker med brennvin, og det å reise opp da og se at alt står i bak, ølet står bak i bilen, ha med seg fotball, og bare grille der og ha det så fett, og bare drekke og kaste ølflasker, helt idiot, være idiot i hel uke i studio. Det som, du, vi bruker jo mer tid på drekking enn i studio, men sånn er det. Men det skal også sies da at skivene har blitt, altså det her de to foregående skivene vi snakker om nå, altså både Nok et mesterverk og Nordisk Fire Dager, har blitt spilt inn der oppe på Toten. Men er det i Trekrøs studio, eller? Ja. Og vi har, altså det har vært fylleslag av, altså det er russeslipp type fyll på det. Men som vi hører på skiva, hvor tight det låter og fett det låter på det, liksom. Det er altså, når vi kommer hjem på det derfra, så har vi tenkt sånn der, ok, Anders, kan du huske at vi har spilt den låten? Nei, jeg kan ikke huske helt. Så det er imponerende til det, vet du. Det er drikkeidrett. Drikkeidrett, ja. Og det er samholdet der og alt dette her, det er så moro, men som det er jo. Ja, det er helt rått, altså. Og vi er så, ja, det bandet er jo så bra at det er bare, hæ? Er det ikke så full, jeg spiller så bra? Er det riktig dette her, eller hva faen er jeg på en annen planet, eller hva faen er det her for noe? Dere har jo god trening. Ja, det er helt rått, altså. Vi er så full at jeg ikke kan gå, men det låter jo som en kule. Ja, men det er jo, ligger i blodet, vet du. Ligger i blodet etter en stund. Eller han ligger, altså, det ligger i alkoholen etter en stund, kanskje. Det var flink denne gangen her, da. Nå greide jeg å legge av vokalen denne gangen her. Førrige gang da måtte jeg vel legge ut 16.000 selv for å legge av vokalen. På ned måtte jeg. Det var ingenting. Ikke en vokal som virka. Alt var ræva. Da måtte du ta liksom alt på nytt igjen, ja. Sist, ja. Ja, jeg måtte drive. Eteren, vet du, øla alt. Ja, eteren på sukkerbiten, ja. Fy faen. Så nå bare prøvde jeg å synge alt live rett inn på hvert take. Ja. For da tenkte jeg, faen gjør jeg det da, kan jeg faen meg drekke hele tiden, da har ingenting å gjøre da, vet du da. For de legger jo, tok jo hele kompet på en dag, de. Ja. Alle låtene. Ja. 3 timer, da var alt ferdig. Da var det bare å legge av bokalen. Spilte de inn live, eller? Ja, alltid live. Ja. Nei, fy faen, drik han. Jeg er ikke sånn surband, altså. Rock, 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 rock.